Ode to the Sea. Poesi til sjøen. Dette er et norsk dikt som er oversett fra engelsk til norsk akkurat nå. Liggende i min selvsentrerte melodi, mine tanker er der ved siden av meg. Følelser er kledd i rett og galt. I dag så vet jeg hvor jeg tilhører. De svake er rike når de lever i sannhet og er sterke. Det er en bølge av hva du får og hva du gjør. Jeg legger meg ned for å få den etterlengtede søvnen. Det ekstremt skjelvende hjertet holder fast rundt disse tankene så dype. Denne blandede, men selvsentrerte melodi så ekstrem. Den tanken av følelser hender bare i en drøm. Hvor følelsen bader og puster og snakker og ser ganske klart. I denne tilstanden så skriver jeg fortsatt. Jeg kysser meg selv takknemlig god natt. Dype hav, se på meg. Dette er min poesi til sjøen.